Hallo og velkommen til første episode av Nordic Bros podcast. Jeg er deres vert Nikolai Winther, a.k.a. Winter of Games. Og jeg er her i dag med mine medhosts, Kajs Nygaard, Winter of Gamer. Har du lyst til å si det selv, dag? Jeg har lyst til å si det selv, så... Ja, da skal du få lov til det. Greit. Hei sammen, alle sammen. Kajs Nygaard, Winter of Gamer her, eller også kjent som Dag, sier ikke mer av navnet mitt, for jeg vil ikke at folk skal finne ut hvor jeg bor. Jeg kan det. Da liker det fra før din hast. Og så har vi en siste person ved oss. Du kan jo si selv hva du heter også. Kulane Place, eller også kalt Daniel. Yeah. Pussis, da kan du tørre å si etter noe. Jeg gir ikke å si det, men du bruker ditt på YouTube-navnet. Ja, det er greit nok da. Mitt er for langt. Kjem til å doxe dere, folkens. Ja, men greit, så... Nico, du kan vel fortsette, siden du er hovedhost akkurat her i dag? Ja, så tingen er at, hvertfall oppsummerer kjapt, vi tre, vi har kjent hverandre i snart 4 år nå, har vi ikke? To. Og alle sammen gjør YouTube, linkene til våre private kanaler er i beskrivelsen, som har alltid kjent å være. Vi bestemte oss da for å lage en podcast i dag, fordi at vi har en tendens til å sitte og veldig mange lange... vanskelige og idiotiske samtaler der vi diskuterer i timesvis over ting som ikke er verdt å diskutere. Og jeg tenkte at det muligens kommer til å være litt interessant å høre på. Så i dag skal vi samle oss sammen igjen for å gå tilbake på en krig vi har hatt mange ganger før. Krig og krig! Marvel vs. DC. Vi tenkte at det kanskje var et interessant tema å ha som tema for første episode. Ja. Og det det går på der at vi skal da for eksempel, vi skal, hver av oss skal fortelle om våre litt sånne opplevelser med hvert av universene, enten Marvel eller DC, og så vi skal ikke bli enige om hvilket som er best, vi skal bare si hvilket vi personlig synes er best da. Så vi kommer ikke til å komme til enighet, men vi skal bare fortelle dere, vi skal bare pushe på dere våre meninger. Så get used to it. Og for dem som har bodd under en stein, hele livet sitt, så jeg ikke vet hva Marvel og DC er. For å oppsummere, Marvel har, det var dem som lagde tegneserier om superhelter som Spider-Man, Iron Man, Hulken, Thor og så videre. DC, mest fremfor Batman og Superman og Green Arrow og alle dem der. Så, ja, jeg burde ikke trenge å forklare det her, men... Ja, altså, det er greit liksom å bare ta det kort og godt. Ja. Vi kommer trolig til å ha en del gjester på denne podcasten her, men eksklusivt så kommer vi tre til å være i for den meste alle episoden. Mm-hmm. Fordi alle vi tre er verdt av for denne podcasten her. Så, og noen ganger så kan det hende at vi drar med oss en siste person. Hvis for eksempel jeg og Daniel har lyst til å ha en podcast hvor vi snakker om Pokémon for eksempel, så kan vi kaste ut Nico og så dra inn Joma for eksempel, eller ja, andre. Ja, det er fullt mulig, fordi at jeg er absolutt ikke opp for å snakke om Pokémon. Bortsett fra når du plutselig fikk deg Go ut av deg blå. Alle spilte Pokémon Go, det var gøy, ok. Ja, det vet jeg. Ok, men... Så da kan vi kanskje ta oss og starte opp da. Stopp! Med Mar... Jeg var ikke ferdig. Ok. Du altså! det er mulig at det kommer mer og informasjon, så jeg føler har jeg en sterk trang til å spre. Men bare sånn noe i siste liten, så tenkte jeg at det er godt mulig at vi har internasjonale podcaster også. Hvis vi har noen der som ikke snakker norsk, for eksempel, så kommer vi jo, of course, til å snakke engelsk med en person, men... I utgangspunktet så er det her en norsk podcast. Jeg har for eksempel snakket med Weetie & Weeby, som er en stor Sly Cooper-kanal, og vi er jo interessert i det, så jeg tenkte at vi kanskje kunne ha han på episode. Hvis vi får muligheten om det, da? Jeg snakker med han en del på Twitter. Han har, jeg vet ikke hvor mange steps han har, men han har veldig mange i forhold til oss, da. Jeg vet ikke. Jeg søker så mye til, men jeg har aldri hørt om han heller. Ja. Men ja, skal vi begynne den der forbanna diskusjonen om Marvel DC-tingen da? Kan jeg få lov til å melde meg til å være først, så kan jeg liksom få mitt ut av veien liksom? Selvfølgelig kan du det. Ja, ok. Så når jeg skulle liksom ta oss og velge for meg hvilket univers jeg synes er det beste da, sånn personlig ment, så...
Tenker jeg, det er mye ting jeg liksom drar inn i consideration, for eksempel helter, univers, sånn, sånn byer og liksom sånn environment, men også skurkene og masse sånne sånn ting, så det er liksom sånn alle personer som er i det universet. Så personlig så vil jeg nok si at jeg liker Marvel best av disse universene, og det baserer jeg da på massevis av faktorer. Men jeg kan si at jeg kan si noen lyspunkter med for eksempel hvorfor jeg liker jeg kan si noen lyspunkter med DC-universet, vet du. DC synes jeg har mange kule helter som ikke både helter og skurker som ikke liksom trenger å relye seg på superkrefter, sånn som Marvel og andre superhelt serier har da. De fleste superhelt-serier har, sånn, har enten en sånn person som har overnaturlige evner, eller som er rett og slett bare kult. Iron Man for eksempel, er jo, han har jo ikke krefter, men eller Hawkeye, eller Black Widow. Ja, det er jo pein da, men men, ikke sant? De har jo form for utstyr da. Eller, ja, ja, og det er jo samme Batman, han har utstyr han også. Ja. Batman er bare utstyr, han hadde ikke vært noe uten utstyr sitt nesten. Og nei. Alfred. Han hadde ikke ja, vært noe uten eksempel, utstyr og Alfred. Ja, så det er det jeg baserer liksom på da. Altså, jeg synes at Marvel, jeg synes at DC har mange bra karakterer, sånn sett. For eksempel, favorittskurken min fra DC-universet, det tror jeg faktisk må være Riddler, for at han bruker bare teknologi. Han bruker jo bare teknologi når han driver og kjemper mot Batman. Mens godeste, for eksempel Loke, han har han er okay. En gud, liksom. han er en overnaturlig person, og har liksom sånne litt sånn sterke evner. Jeg er veldig dårlig på å forklare meg selv når det gjelder sånne ting som det der, altså. Men jeg kan si det sånn at men jeg kan si som sagt jeg liker Marvel best da, for at jeg føler at de har mye mer kulere helter sånn sett, og jeg har vokst opp med flere av de heltene som er i Marvel-universet enn det jeg har med DC-universet. For eksempel, jeg har sett mye mer på X-Men og andre ting enn jeg har sett på Batman og slik ting, men Det må jeg nesten ta med enda med, sånn som jeg leste, hvis det var en tegneserie, jeg likte å lese den i liten, så var det Spider-Man. Og plutselig at jeg så jo på TV-serier som X-Men The Animated Series, som var bare genial egentlig. Ja, og X-Men Evolution, det var jo også en veldig bra serie. Ja, det stemmer. Det var en Og så har vi The Animated Series av Fantastic Four, som currently er bedre enn noen av de faktiske real-life-filmerne de har prøvd å lage. Jeg husker den serien, ja. Ikke engang, jeg har sett, å snakke om Fantastic Four-stick, for å si det sånn. Fantastic Four-stick, den kan nesten ikke regnes innenfor de universene, egentlig. Det er neste i Sony sitt Marvel-univers, hvis det er det jeg kan kalle det, som ikke er kaos, det er liksom The Deadpool og X-Men, det er alt de klarer å få til. Ja, er Deadpool egentlig Sony, eller er Marvel-laget? Det er jo... Og i Marvel, så da, det er utgangspunktet, men det er Sony som har rettigheten til film på det. Det er jo i samme univers som X-Men. Mm-hmm. Det var jo to fra X-Men var jo med i Deadpool. Mm. Ikke det at jeg har nesten ikke sett noen X-Men-filmer, men jeg har tatt dem er bra. Trist for deg, det er bra filmer, synes jeg. Jeg skal se dem. Fordi jeg vil også se Logan. Men likevel så vil jeg si at Marvel, de har også noen sånne kule helter som ikke har så noen helter som for eksempel ikke relyer så veldig mye på overnaturlige evner. Kan man si at Doctor Strange ikke akkurat har så syke overnaturlige evner sånn egentlig? Noen har det, det er jo han. Han har syke krefter. Ja, men altså, han hadde jo ikke det i utgangspunktet. Jo da. Ingen hadde det i utgangspunktet. Nei. Peter Parker var bare en liten jævla nerd før han ble bittet av nederkoppen liksom. Ja, han er fortsatt en nerd da, men ja, men han er ikke en liten jævla nerd, han er en litt høyere og mer muskuløs nerd, så må jeg spørre meg. And he's now in the universe! Men så Marvel endelig tok for å spørre meg. Altså, spørre meg
har bare vært hatt en messe egentlig, i og med at de har ikke klart å bestemme seg for hva de vil gjøre med denne serien. Så jeg tror det er bra at Marvel fikk tilbake den. Ja, men skal vi se, som sagt, X-Men er jo en sånn, er en sånn serie som jeg liker veldig godt. For eksempel Wolverine. Åh, han er kul. For eksempel da. Jeg vet ikke, jeg føler at Wolverine er litt overrated egentlig. Nei, jeg synes ikke han er overrated. Men det, det er også, det er også massevis av sånne, det er masse av de der X-Men-figurerne som jeg føler at kunne faktisk hatt sine egne filmer, og de ville vært sykt kule. For eksempel Nightcrawler. Åh, jeg ville likt å sette en Nightcrawler-film. Jeg tror han har en animert film. Ja, men det er ikke bra nok. Mm. Men når det kommer til animerte filmer da, så kan jeg si det at godest DC, ja, de har dritkule, de har noen dritkule filmer der også. For eksempel de der animerte Batman-filmene med han der nye Robin, aka Damian Wayne, som er da sønnen til selveste Batman. Jeg synes de, at de er dritbra. Det er noe av de positive tingene som DC har da med det universet. Det kan jeg si med en gang at det er så masse bra av DC animasjon. Det er fordi at, altså, jeg må egentlig være feil, selv om jeg er jævlig close mellom hva jeg liker best av Marvel og DC. Jeg liker begge på forskjellige måter, men jeg tror egentlig at jeg i utgangspunktet liker DC best på grunn av grunnmaterialet liksom, som de får veldig godt fram i animasjonene. I DCEU, altså det nye DC-universet i film altså, ja. Det er jo litt vel rotete, og det er jo da fordi at Zack Snyder, som er regissøren for dem, han vet ikke helt hva han har på meg, det burde kanskje blitt håndtert av en bedre person. Så The Dark Knight, for eksempel, av Christopher Nolan, det var jo en ja. Fantastisk trilogi, men det nye universet nå, det er litt sånn, jeg liker liksom filmene, de er helt grei, men det er ikke noe sånn kjempebra som kommer her nå. Marvel, de nailer det jo i filmer, men jeg har ikke sett særlig mange bra Marvel-animasjonsfilmer, foruten noen animerte serier. Men, og pluss at, om jeg må lese Marvel-tegneserier, eller DC-tegneserier, så tar jeg DC in a heartbeat egentlig, fordi jeg synes ikke tegneseriene til Marvel er så sykt spennende, egentlig. Det er bare noe som vangler for deg. Jeg vet ikke om det finnes veldig mange Marvel-animerer. Jo, det finnes noen, jeg har sett noen, men det er litt sånn... veldig mange av Marvel sine er mer barnebaserte, veldig mange av de animasjonsfilmerne. Ja. Så det er DC som er litt mer mørke og voksne, holdt på å si, mens Marvel er litt mer på barn. Men en ting ja, jeg liker veldig godt... Fordi... Ja, en ting som jeg liker veldig godt med Marvel, det er jo humoren som de har på alle filmer og sånn. Mens ja, Deadpool for eksempel, han humor, er... Men de har ikke like mye humor, mens Marvel har nesten humor på hver eneste film. Ja, et godt eksempel på humor i Marvel-universet er Deadpool. Herregud! Deadpool er sånn dratt ut av proporsjonen, men det er veldig annerledes enn alle andre Marvel-filmer jeg har sett. Det er sånn... Jeg føler nesten at Deadpool hører litt hjemme i Sony, fordi at det hadde liksom ikke passet inn i Marvel-universet. Det er liksom hakket for useriøst for dem. Mm. Men det har jo noe å gjøre med at Deadpool, han er jo gal, ikke sant? På grunn av alle eksperimentene han gjorde med han. Men om du tenker over det, så er Deadpool muligens den friskeste personen i hele universet, på grunn av galskapen hans. Jeg vet ikke om det... Om det er det at han forestiller det seg, eller om at han faktisk har rett da. Men han har jo teknisk sett rett. Fordi han ser jo gjennom den fjerde veggen, hvis dere vet hva det betyr. Ja, det er å bryte den fjerde veggen. Sånn, Deadpool er den eneste som er klar over at han er en fiksjonell karakter. Ja, det med å bryte den fjerde veggen, det er faktisk et teateruttrykk. Det er når skuespillere for eksempel vender seg til publikum og liksom sier sånne enkelte ting. Og det er derfor jeg liker Deadpool veldig mye, for det baserer seg veldig på det jeg driver og utdanner meg til med skuespillere og slik ting, akkurat det. Så akkurat det er en av grunnene til at jeg liker Marvel, for at de har skapt Deadpool på den måten. Skal vi se, hva mer er det for noe? Ja, Lego-spill nå, for eksempel. Det har alltid vært sånn nå, da. Mm. Men jeg husker, det var en scene i Deadpool, der han begynte å... Han snudde seg mot skjermen, så stod han og sa noen greier.
Så jeg skal ikke, jeg tror kanskje det var den jævla metallfyren fra X-Men eller hva nå. Hva han heter? Colossus. Colossus, han bare, jeg spurte hvem han snakket til eller noe sånt. Så det ble sånn, shhh, jeg snakket til dem. Stille liksom. Det er så kult. Ja. Men, det hadde jo bare sett helt retarded ut på etter, liksom, men det er sånn, ja. Jeg synes det er så kult at han faktisk er klar over at han er en fiksjonell karakter. Det, det er liksom så, det er så nytt i forhold til alt vi er vant til. Det, jeg tror ikke det er noen karakterer i DC som fungerer på den måten. Eller Deadpool, han har tatt, eller jeg vet hva faen hvem som ble laget først, noen har møttet noen i hvert fall. Men Deadpool, han er jo veldig lik en annen DC-karakter, som er en skurk, som heter, hva faen, jeg skal ikke hva han heter faktisk. Nei, men jeg vet veldig godt, Slade Wilson, hva faen, Og det navnet høres kjent ut, egentlig. Hva i helvete, jeg har aldri glemt noen av det før, men at da... Hva sa du igjen? Som heter... Slade Wilson. Slade Wilson? Slate. Slate? Slade, altså S-L-A-D-E. Det var Slade. Ah, Slade, ja, ok. Deathstroke, men... Deathstroke er det. Ah, ja. Ja, han er jo en skurkmann, han er jo sånn jævlig badass i DC-universet. Så de er egentlig basically som, det er bare det at han er... Veldig mye mer alvorlig, og så han er jo direkte en skurk, mens Deadpool er mer som en anti-helt. Ja. Men, når vi da driver og snakker litt grann om andre ting, dere har, jeg har prøvd å si det hele tiden, men det er en ting som jeg synes at DC har veldig bra i forhold til Marvel, det er Lego-spillene. Jeg vet ikke, har Marvel noen Lego-spill egentlig? Å, herregud. Ja, Grand 2. Sorry, jeg har ikke fulgt med så veldig på Lego-spillene det siste jeg spilte på. Men det kan du... Det kan du ikke basere veldig mye mer enn på grunnmaterialer, fordi det er jo ikke Marvel Cells å lage an. Nei, men altså, det har jo... Det er jo Traveler's Tales Games. Hvis man tar det som heter Lego Marvel Avengers, så er det basert på andre filmen. Og alle greiene er jo laget i samarbeid med Marvel og TT Games. Ja, men Marvel har vel ikke vært med å lage selve spillet. Jo, det er jo med på det, faktisk. Sånn, Lego Batman er jo veldig bra det også. Ja, men Lego Batman 2 er det sorte fåret med at den legger til stemmer. Ja, det kan jeg si at det er litt sånn, Jeg synes det var veldig uvant når de først gjorde det, sånn det funket i noen spill og i andre ikke, men i Lego Batman 2 så gjør de faktisk en ganske grei om... Ja, voice acting er litt sånn, voice acting er litt sånn ok faktisk, voice acting er ikke så halvdisen, de får til Jokeren veldig greit, selv om det ikke er... nei, det er ikke Mark Hamill som er stemmen der, nei. Jeg er litt usikker, men sånn som i Lego Ringenes Herre, der, det føltes fake når de hadde voice acting der. Det var, ja. God, det føltes fake, men det var fordi de tok det direkte fra filmen, liksom. De spilte liksom ikke inn for å spille sin film. Så jeg vet ikke, kanskje det var det som gjorde det, men... I don't know. Men i Lego Batman så gjorde de faktisk en god jobb, men det var kanskje fordi at de ville bare vise at vi klarer å ha voice acting i Lego-spill. Fordi det var jo det første Lego-spillet der de hadde voice acting. Men, ja, noen burde de kanskje ikke ha det, men hvis de først gjør det ett, så må de nesten gjøre det i resten også. Men ja, tilbake til det med at jeg synes at Marvel har veldig bra. De har veldig, for eksempel Guardians of the Galaxy. Ja, det er en det. Sånn, den var bare nydelig på både humor og på bra karakterer. Og soundtrack. Ja da. Kan jeg komme et innspill nå? Ja. Han som var stemmen til Jokeren i Lego Batman 2 heter Christopher Corey Smith. Men det er ikke han som er så kjent for Jokerens system i animert film. Nei, det er Mark Hamill, eller Luke Skywalker. Ja, og han, han var også stemme til Jokeren i Arkham-spillene. Som er forresten dritbra, men... Nei, ikke helt heller, for jeg har ikke Troy en stemme nå. Troy Baker? Ja. Troy Baker? Yeah. Ja, jeg er ikke sikker faktisk når det gjelder det, men... Det tror jeg ikke. Jeg tror det er Mark Hamill. Apropos Arkham-spill da. Jeg prøvde Arkham Knight med en venn noen i det. Og det er det ultimate Batman-spillet. Det er ikke noen bedre måte å si det på, liksom. Enkelt og greit. Sånn, på drakter for eksempel, du kan få med å ha
Du kan bruke ikoniske Batman-drakter fra sånn basically alt. Liksom Batman vs. Superman, den originale versjonen, til og med fra de 60- eller 70- eller 80-tallsfilmerne. Noen av de første Batman-filmerne der han så helt ridiculous ut. Du kan faktisk bruke det i Arkham Knight. Du kan få The Dark Knight og bare liksom alt. Når du nevnte Batman v Superman, så begynte jeg bare å cringe sånn jævlig, for den filmen er ikke bra. Den ødelegger så mye sånn, ja. Liksom, herregud, du får bruke Batman pistol, den eneste, eller den eneste form av våpen som han har tatt den vekk fra seg, at han aldri skal bruke fordi den drepte foreldrene hans. Hva gjør filmen? Tar opp pistoler. Ja, jeg vet det. Jeg vet ikke helt hva faen de tenkte på når de gjorde det. Men det er jo fordi at Batman er jo der i den perioden der han har begynt å bryte reglene sine, og Batman har mange ganger sagt i tegneserier og animert filmer sånn at grunnen til at han ikke bruker å drepe folk og sånn, er fordi at han tror ikke at han kommer til å klare å gå tilbake om han først gjør det en gang. Og der virker det jo som at han har gjort det. Eller han dreper folk i filmen, Jørgen. Jeg er ikke sikker. Fordi det virker som at han har stoppet å følge reglene sine i Batman v Superman da. Men uansett, fordi de tok veldig masse fra The Dark Knight Returns storylinen i den filmen. Og der tror jeg at det er noe lignende han gjør da. Men jeg tror aldri at han begynner å bruke våpen på den måten. Så det er bare noe han har fucket opp i filmuniverset. Så jeg vet virkelig ikke hvorfor de gjorde det, men brukte han våpen sånn hele tiden der? Eller? Jeg tror han, altså Batman har alltid hatt den der tingen med at han skal liksom ikke bruke våpen, for da blir han liksom like ille som de som drepte foreldrene. Han liksom, så det er en av de greiene med Batman-universet som jeg liker, at, eller disse universene, at de liksom går på det at du skal ikke bruke våpen, men det er likevel... Ja, det er kanskje litt grann dumt å si. Det liksom virker som du oppfordrer til å liksom ta kampen i egne hender, liksom. Altså, jeg vet at jævlig mange kjentar er uenige med meg, og jeg får muligens litt helt i kommentarfalt for det her også, men jeg vet at han ikke er det på den måten, men jeg synes, ærlig talt, med hånd og hvert, jeg synes at Batman er litt pussy over din. Fordi at, jeg er ikke enig med han der ikke dreper tingen. Fordi sånn som Jokeren, han hadde drept for meg sånn bokstavlig talt tusenvis av folk. Alle dem kunne vært unngått om Batman bare tok det ene livet, liksom. Jo, altså, men altså, da... Jokeren er jo en jævla psykopat, han kan ikke la han fyren her leve. Jo, men hvis ikke, du tenker... Det er ikke bare det skittige sikkerhetssystemet de har i Arkham Asylum. Folk flykter jo derfra hver andre uke, liksom. Jo, men tenk på det sånn da, hvis Batman hadde drept Jokeren, så hadde han ifølge Batmans mentalitet vært like ille som Jokeren. Og det er det han liksom baserer seg på, han vil ikke liksom ende opp som Jokeren, ikke sant? Hvis han ender opp som Jokeren, så er han jo like ille som Jokeren. Jeg vet, men uansett liksom, jeg tror at det er derfor Green Arrow er min favoritt, superalt, fordi at han er basically Batman, bare at han... tør å drepe folk? Ja, eller han stopper å gjøre det i periode, og nå er han... Eller, altså, nå snakker jeg jo om i Arrow-tv-serien da. Det er mange forskjellige versjoner av han. Men jeg snakker om generelt den versjonen som er i Arrow-tv-serien da. Nå har han begynt å drepe folk igjen, fordi at det var en venn av han, en veldig god venn av han som ble drept. Og han hadde mange ganger sjansen til å drepe Damien Dark da, som drepte hun. Men det gjorde han da altså ikke. Så endte det opp med at hun døde, og mange andre døde, og han innså at alle dem kunne fortsatt ha vært i livet om han bare hadde turt å gjort det da. Så han mener at dreping er liksom nødvendig, eller det er av og til nødvendig, men det bør prøves, man bør prøve å unngå det da. Så det er jeg egentlig mer enig med, den mentaliteten. Men det her kommer jo an på hvordan du ser på ting nå. Kan jeg komme med en ting igjen? Ja. Ja, det trenger jeg å spørre, du bare... Nei, men det er bare et annet tema igjen. Jeg har gjort litt mer research, og jeg fant ut at jeg hadde rett. I første spillet så er Mark Hamill Joker, altså Arkham-serien. Men i det som heter Arkham Origins fra 2013, så er det faktisk Troy Baker som er The Joker. Oh, som skiftet det etter Arkham City? Men han baserer seg veldig på Mark sin da. Arkham Origins, det er jo litt sånn sidespill da, ikke det? Det er ikke liksom mye original trilogi. Jeg er usikker på det. Jeg tror ikke det var et sånt hovedspill. Nei, jeg tror ikke det gjelder. Det er jo i serien da, men det er ikke liksom... Det er et sidespill, føler jeg.
Sånn som, litt sånn som Ratchet & Clank, Quest for Booty. Det var en sånn mini-adventure, var det ikke? Jo, veldig mini-adventure. Jo, jeg tror faktisk det sto på coveret at det var et mini-adventure, eller noe sånt. Mm. Eller for å snakke i begrep som vi forstår, The Walking Dead Michonne. Ja. Men jeg har liksom aldri fått gjort meg ferdig med å si det der med at jeg synes at Marvel er best egentlig, det beste universet. Det, ja, jeg har skjønt det, Jesus Christ. Jeg kan si som... Jeg kan stykke det opp. DC har bra skurker fordi at de har massevis av skurker som ikke trenger overnaturlige evner. Som for eksempel, de har Penguin, de har Riddler, de har Joker, og de har Bane. De er ikke overnaturlige... Deathstroke, Russ... Ja, Russell Gould har jo litt overnaturlige evner da, så han kan ikke telles... Ikke egentlig, men det at League of Assassins, de har en sånn der jævla ting som heter The Lazarus Pit, som basically er sånn jævla hellig basseng der du kan gå for å heale deg selv og stoppe deg selv fra å dø av alderdom og sånne ting da. Så han har egentlig levd sånn jævlig lenge og så videre, men... Ellers, sånn i seg selv, så har ikke han noen naturlige evner. Han bare bruker en form for naturlige evner. Mm. Hvis det gir noe mer enn i det hele tatt. Men det mener... Og så har vi Scarecrow også. Han har jo heller ikke superkrefter. Hvem? Hvem var det igjen? Å, herregud. Sorry, jeg hørte ikke hva du sa. The Mandarin. Mandarin, han er... Det er egentlig sånn Marvel-versjon av Russell Gould da. Jeg er ikke så veldig kjent med DC-universet, bortsett fra filmene, egentlig. Noen småserier her og der. Hvis du ikke er kjent med filmene, så er det forståelig at du ikke at du liker Marvel best. Men jeg kan si det sånn da, jeg har sett litt grann på, begynt å se litt grann på DC's Flash-serie på Netflix, og den kan jeg si at DC har bra sånne serier. Det kan, ja, sånn, det er de flinke på. Det er litt vel low budget også tilfellig, men DC sine TV-serier, spesielt dem på The CW, de er faktisk veldig bra. Jeg synes de er bedre av Marvel sine serier også. Marvel sine Netflix-serier, de er veldig bra, men jeg bare føler at jeg liker litt bedre DC sine. Men sånn som, sorry om noen uenige her, altså, men av det jeg har sett i hvert fall, av andre Marvel-serier som Agents of S.H.I.E.L.D. og... Agent Carter, eller hva faen, og noen sånne random ting som ingen har hørt om. Det er litt shit, egentlig. Jeg vet ikke om noen er uenige, men har dere sett Agents of S.H.I.E.L.D., for eksempel? To episoder, eller noe sånt. Men det var mer random jeg sett... på TV. Ja, sånn at jeg har sett det litt på TV. Jeg synes egentlig det virker jævlig kjedelig. Det kan være at det blir bedre, men her er det noe. Jeg kunne ikke dømme det selv, tenkte jeg, for jeg var liksom midt i en eller annen sesong, da, så jeg kunne liksom ikke si... Noe på om det var bra eller dårlig. Men er det ikke noe med at han, agenten som døde i... Nei, han kom jo tilbake uansett. Jeg glemte det. Ja, men han døde jo... Jeg vet ikke om du mener, men han døde jo egentlig i første Avengers-filmen da, men han bare var der. Jeg vet ikke hvordan han døde i første, men han, hvis man tenker over det, så er han egentlig... Jeg tror han er i liv i serien, og han er ikke i liv i filmene, men han er... Fordi vi har ikke sett han i filmene etterpå, men han har vært med i serien. Ja, og så lever han også i Ultimate Spider-Man. Ja, men det er ikke sånn univers da. Nei, men det er jo Marvel da. Mm. Ja, det kan jeg si at Spider-Man har hatt vel... Har vært litt sånn på av når det gjelder hva jeg liker på den fronten, altså. Tobey Maguire... Jeg må ærlig talt si at han er den verste Spider-Man de kunne ha castet. Det er han i den første trilogien, sant? Ja. For mye grining. Ja, alt for mye grining. Men når det skal være sagt, så synes jeg at han der... Andrew Garfield. Andrew Garfield, han var litt for sånn... Han var litt for sånn der... Kan man si sånn snerten tenåring, sånn der... Nei, du føler han er... Du føler han er Anakin, er det det du sier? Hæ? Du føler... Hva føler du? At han er Anakin, er det det du sier? Ja, litt for sånn der... Både litt for Whining Kid, og litt for sånn der... jeg gjør jo hva jeg vil tenåring-typen, så... Ok, jeg ser det han. Men jeg elsker faktisk Andrew Garfield... Ble, jeg kan ikke snakke i dag, faen. Jeg elsker faktisk Andrew Garfield som Spider-Man. Jeg synes han var dritbra i rollen egentlig.
var det mange som ikke likte han godt, men jeg synes egentlig det. Jeg synes at The Amazing Spider-Man i utgangspunktet hadde veldig bra potensiale. Jeg synes den burde fått lov i den siste og tredje filmen som han planla. Jeg synes fortsatt at Marvel burde tatt over, fordi at det der han hører hjemme, Homecoming liksom. Men jeg synes han burde få fullført The Amazing Spider-Man-trilogien nå. Jeg tror den tredje filmen kunne blitt veldig bra. Jeg synes toeren var veldig bra. Eneren var helt ok, men ja. Det er min mening nå i hvert fall. Ja, jeg liker godt den serien, og så føler jeg at Spider-Man har hatt på en måte sine... Jeg har hatt tre stadier nå da. Det første var den suttrede bitch i ungen holdt på å si, Tobey Maguire. Og så var den litt mer rebelliske, og den der litt mer ville holdt på å si, som Andrew Garfield. Og så er det så er det jo den nye som virker mye yngre enn de andre, som sikkert virker liksom på alderen til meg og Nico. Som er litt mer... Jeg tror han er 15, faktisk. Ok, så han er over yngre enn oss da. Som er litt mer vill og litt mer leken holdt på å si, og litt mer den typiske unge versjonen av Spider-Man i TV-serien og sånn, de animerte seriene og sånn. Jeg føler at Spider-Man, han var alltid ment for å være ganske ung, og han har gjort han litt for... moden for voksen. Deg. Voksen. I filmen. Ja, jeg har tenkt at det bare måtte være sånn for at det skulle fungere på TV-skjermen, men Marvel har bevist at det må det ikke, da. Og det var også kanskje med tanke på at det er ikke så veldig mange unge skuespillere da, som passer seg til sånne roller, da. Fordi det er litt at det er ganske mange unge skuespillere da, som er shit for å si det sånn. Ja, det er derfor jeg ser litt frem til Spider-Man Homecoming, for at det virker liksom som om de endelig har klart å finne en Spider-Man, en som kan spille Spider-Man, som på en måte fanger det som tegneseriene faktisk ville med han. En litt sånn litt quirky nerdekid, men som samtidig kan være litt... litt sånn snerten på leppa liksom. Han kan samtidig slenge litt med leppa. Men et problem med Spider-Man er at han har liksom ikke, jeg vet ikke helt med tegneserien om han er ordentlig kid der, for jeg har sett på noen av de animerte seriene, og der er han jo litt sånn voksen, mer voksen enn han er i Amazing og den originale trilogien. Jeg vet, men i utgangspunktet så var han fortsatt, i utgangspunktet så var han rundt 15 års alderen da. Ja, egentlig. Sånn han ble skapt, liksom. Mhm. Ja, det var litt vanskelig å si når han lager så mange... Når Stan Lee fødde Spider-Man, så var han 15. Det hørtes veldig... Nei, det er ikke noen bedre måte å si det på. Når Stan Lee fødde Spider-Man, så var han 15. Engelig. Ja, greit. By the way, bare for å påpeke noe. Jeg hørte at det var faktisk en annen fyr som jobbet nært med Stan Lee, som egentlig er like ansvarlig for alle Marvel-seriene som han er, men han har ikke fått liksom, noen av oppmerksomheten rundt det. Jeg synes det er jævlig fint på han, Bjørn. Jeg vet ikke hva han heter. Ja, men Stan Lee er jo et ikon. Ja. Jeg vet det, men han og andre film burde vært like stort ikon, egentlig. Det var bare at han bare ikke ble det, liksom, for some reason. Mm. Ja, når vi snakker om Stan Lee, så synes jeg at i The Amazing Spider-Man, så har han den beste cameoen ever når han er i The Amazing Spider-Man 1. Så har han den beste cameoen ever når han er inne på det biblioteket, og bare med øreklokkene på, mens Lizard og The Amazing og Spider-Man bare fighter i bakgrunnen, bare sånn der, merker ikke en shit, beste cameoen ever, så... Det skal The Amazing Spider-Man ha, men ja, jeg likte ikke så fælt Tobey Maguire, egentlig. Jeg likte godt når han var DJ på strippeklubben i Deadpool. Jeg skulle ikke nevne det, så det er ikke Deadpool, det er en gammel DJ, vet du. Men han er så kul at han er med i alle filmene, selv om han er så gammel som han er også. Ja, er han ikke snart nå 90? 90? Jeg kan ta et lite søk, jeg kan være en research-fyr nå. 90, det er litt vel gammelt å være DJ på strippeklubben også. Ja, kalkulator, vent litt. Han er 95. Dude, what? 95? Snart 100? What the? Han holder seg bra! Han er faktisk snart 100 år, og det er ikke kødd engang. Jeg er tilbake. Ok. Vi fortsetter. Ja. Hvor var vi? Ja, det var om at vi skulle drive og... Vi snakket om at Stan Lee var 95. 95. Han er faktisk snart 100 år. Ja. Hva i helvete?
lurer på hva som blir 100-årsjubileet for Stan Lee da. Hvordan skal han feire det? Med å dø, kanskje. Nei. Nei, ikke sånn med antibarmene at hvis han faktisk blir 100, så er det ikke lenge igjen for å si det sånn. Det som er så dumt... Nei, 5 år til det. Det som er så dumt også, det er med at han har blitt lenge, så sent dør, på det også. Det kan man akkurat ikke rekke å bli 100. Ja, nettopp. Å oh, nei! Altså, vi sier... Han har bursdag 8. desember. Hvis de bikk over 97 på alder en dag, da skal vi ta sånn, jeg er faen meg for gammel til å dø nå, jeg må bli 100 først, hvis ikke så har jeg ikke oppnått nok i livet. Jeg er for gammel til å dø. Ja, da har du faktisk 13 til å bruke begrepet, jeg er for gammel til å dø, hvis du snart er 100. Stan Lee er en... Det er godt dø når du er 99 eller noe sånt da. Stan Lee er en av de som får lov til å bli like gammel som Yoda. Ja. Han skal få lov til å bli like gammel som Yoda. Hvis de blir, hvis de blir 99 og så dør, jeg kommer til å OCD-e fra den andre siden, liksom. Det er faen ikke kødd deg. Nico kommer til å dø, komme tilbake igjen, for han er så sur på seg selv at han ikke levde at han var 100. Han må leve den siste stunden, så i den dagen når han blir 100, ja nei, da kan han dø. Men når Nico er en av de som kommer til å stå opp fra de døde bare for å være i livet siste tiden for å bli 100. Mm. Jeg kommer til å, ikke det at jeg tror på at det er bullshit her, men jeg kommer til å liksom være oppe i himmelen, ta heisen ned til helvete, skrive det på en kontrakt med djevelen, om at jeg skal få lov å dø sekunden jeg blir 100, liksom, så lenge jeg får lov å leve litt til, så skal jeg få med skjena henne i helvete for all evighet, liksom. Men hva hvis de gjør en feil da, at de sier, hvis du dør i sekundet, altså sånn cirka, sånn, hvis man sier dagsbytte, så hvis jeg tror at den skriver ned sånn, nei, han døde den 23. mars. I stedet for at døde den 23. Ikke greit, faen minutter over. Vi får se, vi tar det når det er sånn. Ja. Men en ting jeg ville tenkt å spørre dere om da, gutta, men... eller, jeg kan ta det spørsmålet senere, men... Det eneste jeg ikke liker med DC-universet, det er spørsmålet nå, for du glemmer det, vi bare klipper det ut. Eller skal altså, du ha det med i podcasten, liksom? Ja, jeg skal ha det med. Ja, ok, du kan spørre at okay. Ja, for at det eneste jeg ikke liker med DC-universet, det er Superman. Altså, det skal jeg ærlig talt si. Overpowered! Ja, han er alt for overpowered. Nei, når det kommer til... Egentlig, jeg vet at alle har en illusion om at Superman er for overpowered. Mens i realiteten, så er det den som ikke burde vært det som er det. Batman, han overpowered han. Det får med ingen som slår han. Hvis du fjerner sola fra Superman, så er Superman like svak som et vanlig menneske. Ja, Batman slår han uansett om det er sola eller ikke. Han gjør faktisk det. Ja, jeg vet jo det. Nesten alle scenarier, det er helt amazing, det skal ikke gå noen gang. Han er bare en rik fyr som har trent veldig masse på å slåss. Han har en del utstyr, han har en Alfred, og det er alt, liksom. Det er tydeligvis alt som skal til. Han har en Alfred, driver vi og objektifiserer Alfred her? Ja, vi driver og objektifiserer. Den nye Alfred er en douchebag da, men... Did you just assume my butler? Jeg liker Michael Caine sin versjon av Alfred. Den beste av Alfred ever. Er det han i Gotham? Nei, det er han i Dark Knight-serien. I Lictigan. Hæ? I Lictigan. Han er jo Alfred. Han nye i filmen, han er jo douchebag. I Lictigan. I Lictigan, jeg synes han var kul. Så var du snart. Ja, men det er bare noe med utseende til han i The Dark Knight. Jeg synes ikke han passet til rollen, han burde tatt noen andre. Hva? En gammel gubbe passer ikke han i Butler? Nei, men det er noe med utseende hans. Han ligner ikke på sånn Alfred skal se ut. Jeg vet, det er to hovedversjoner av Alfred, egentlig. Den er han er litt yngre. Han har litt sånn brunt hår, han har sånn måne, han har en sånn liten barta det går. Det er sånn god Lego. Og så har vi den litt mer Gotham-aktige versjonen der han har litt sånn... Ja, i hvert fall litt grått hår da, han er ganske, det er litt lavere han blir, så han har ikke noe sånn skjegg eller bartan og sånn. Det er litt vanskelig å male et bilde her uten å være så veldig nøyaktig, men dere skjønner hva jeg mener og sånt. Men jeg synes ikke at The Dark Knight Alfreden bare matcher liksom. Det er noe med måten han ser ut på, skuespilleren er bra og sånn, men jeg bare, jeg synes han er hakket for gammel også liksom. Ja, herregud. Sorry da, jeg bare liker gammel.
Ja, det er greit, men altså, ta den Alfred som var fra de første fire live-action Batman-filmene, altså, nå tenker... Har du ikke... Nei, jeg har ikke det. Å, du kaller deg DC-fan? Nei, kjeft da. De tidligste Batman-filmerne jeg har sett er The Dark Knight. Så må jeg være beste, for jeg trenger ikke å se noen andre. Ja, de første er faktisk ganske bra også. De er regissert av Tim Burton. To av dem er regissert av Tim Burton. Holy shit, faktisk ganske... den beste Batman-filmen er Batman og Robin. Du har sett den, sant? Ja, jeg har sett de fleste Batman-filmene. Alle sier at han er sånn jævlig shit. Altså, jeg synes at, altså, Adam West-filmene med Batman, å, fytte grisen, og det var ræva. Ja, å, fytte grisen, og det var ræva. Så DC har vært rundt en ganske lengre periode, sånn sett, men jeg synes at Marvel likevel har bra skurker. DC har bra skurker, Marvel har bra helter. Liksom sånn, hvis du hadde tatt de positive sidene fra begge de to universene, da hadde du skapt et jævla mesterverk av et univers, altså. Hvis du hadde tatt skurkene til DC og satt dem, hvis du hadde tatt skurkene inn i fra DC-universet og satt dem inn i Marvel-universet, å fytte gris nå, det hadde vært herlig. Det finnes sett, faktisk eksempel, et delt Marvel og DC-univers, som jeg står for seg selv. Der de mikser karakterer og sånn. De mikser for eksempel Wolverine og Batman. Batclaw. Det er sånn, Batclaw, det er da du skal løpe. en fyr som har metta med utstyr som kan lukte deg på kilometers avstand, og som har metallklør i knokene. Å, herregud, jeg hadde løpt for liv, jeg. Run, da, na, na, na. Ja, det hadde vært kult. Liksom tatt to helter fra hvert univers og bare krossa dem over. Det hadde vært dritkult. Og hvilke hadde jeg krossa over da? Ja, fans ville ha ønsket å ha for eksempel crossovers med filmer og serier og alt sånt der, men det kommer nok ikke til å skje. Altså, jeg tenker ikke crossovers, jeg tenker mer fusjoner av to helter, sånn, altså. Ja, sånn, ja. Jeg tror faktisk... jeg har lyst til å skal skje, selv om jeg tror ikke det kommer til å skje nærmest i fremtiden. At de tar... For eksempel Spider-Man, de tar jævla alle sammen, og pluss alle fremtidige Spider-Man som kommer til å komme også. Og så lager de en ting som eksisterer i tegneseriene, som ikke har blitt adoptert enda i hvert fall. Jo, det var et spill, det skjønner, men Spider-Verse. Spider-Universe, liksom? Ja. Jeg tror det har skjedd. Spider-Verse, det har skjedd i tegneserien. Det er at Spider-Man er fra forskjellige dimensjoner og versjoner, og de møtes, og så skjer det masse ting. Ja, jeg tror det faktisk har skjedd i animerte serien. Der tror jeg Spider-Man har hentet... Ja, det husker jeg faktisk. Det skjedde en gang. Ja, det synes jeg er litt kult. Men vi også må jo ta... Når det gjelder DC-universet, så må vi også dra inn masse Teen Titans, for det synes jeg faktisk var ganske kult. Se litt liksom sånne barneversjoner, eller kids, av kjente superhelter. Det tror jeg også kunne... Det tror jeg Marvel kunne gjort seg lurt i, og kanskje prøve å investere litt på. For eksempel, tenk hvis Wolverine fikk seg en kid, og satte for eksempel Wolverine sin kid på et team med kids fra... Av for eksempel... Ta kiden til Cyclops og Jean Grey, og liksom, hva slags evne ville den kiden hatt? Det er ikke Jean Grey. Har du ikke sett, Days of Future Past? Ikke spoil. Den fucker opp timeline nå. Ok, men nå er vi også inne på X-Men. Tar dem en Barry Allen. X-Men, timelineen, jeg blir helt forvirret nå for tiden. Den har blitt fucket opp sånn inni gradskeven. Ja, fordi, ok, jeg kan forklare litt sånn, da. I korte trekk uten å spoile for Nico, da. Kan jeg bare si noe kjapt? Hva da? Altså, jeg vet ikke hvordan, eller hvordan jeg kan forklare det, eller hvordan det på noen måte skal gi mening. Det er ikke så mye vers en gang. Men om timelineen er fucket, så er det Barry Allen sin skyld. Han har vært der, han har fucket den. Har Barry Allen vært i X-Men-universet? det er hans skyld, hvis timelineen er fucket opp. Uansett hvordan universet er. Jeg tror ikke at DC og Marvel krosser over så jævlig. Med mindre vi går ut ifra multiverse-teorien, sånn som DC...
Ok, jeg skjønner, men allikevel, jeg vil ha logikk. Jeg liker logikk. Greit. Ok, men, ok. Jeg bare sier at om noen er kjent for å fucke opp timelineen, så er det han. Hallo? Gutta. Hei. Ja. Sorry. Du skal få lov å snakke nå. 1, 2, og Last Stand, der er det riktig timeline, altså den der. Og så er det jo First Class, som er en forhistorie. Og så er... Den gjør ikke noe sånn, den gjør ikke noe sånn for å fucke opp timelineen, sånn inn i... Nei, jeg bare sier at det er bare forhistorie. Så det er Days of Future Past, som plutselig tar oss langt inn i fremtiden. Til en postapokalyptisk greie, og så sender de Wolverine tilbake til tidligere stadiet seg selv. Og så skjer det et eller annet, og så blir han låst til den kroppen. Til et eller annet sted i filmen, at han realiser at han er i fremtiden, eller noe sånt. Men allikevel så fortsetter det en annen timeline, der alt er en annen tid og alt sånt der. At han er noe med noe yngre, han har ikke sett den aller nyeste, bortsett, jeg har ikke sett Logan heller. Oh, fuck. Jeg har ikke sett Apocalypse selv, jeg har ikke sett Apocalypse selv. Nei, den har jeg ikke sett. Men det virker som at han er med de yngre versjonene av de han møter egentlig senere i livet. Mm. Dude, what? Timeline. Altså, tar dem en Lost, liksom? jeg har ikke sett Lost, så jeg kan ikke si noe på det. Nei, men, jeg bare forestiller meg så komplisert av timelines. Altså, det som har skjedd er at når Wolverine drar tilbake i fortiden i Days of Future Past, så endres fremtiden sånn at Jean Grey for eksempel ikke dør. Og... ja, mister Magneto evnene sine i... Med tanke på Days of Future Past, eller beholder han det fremdeles? Daniel? Hæ? Med tanke på Days of Future Past, mistet Magneto evnene sine, eller beholdt han dem? Han har evne etterkant. Ja, ok. Så... det er liksom sånn fucker timeline med alt, for eksempel. Scott Summers, professoren og Jean Grey er alle i live igjen. Med tanke på Days of Future Past. På grunn av at Wolverine drar tilbake og fucker på timelineen. Ja. Jeg så sånn post på 9gag, der det var sånn de screwing up the timeline story back. Så det bildet av X-Men Days of Future Past, The Flash, Lost, og så Legends of Tomorrow. Jeg har ikke sett Legends of Tomorrow ennå, så jeg kan ikke si noe på det. Det er fullt basert på Tidsreise, og de har... Det er som også de ikke tenker over dem som lager serien. Sånne ting som egentlig ikke gir litt mening engang, liksom. Når det kommer til Tidsreise. De lager så mange paradokser, det skal ikke være mulig engang. Og som vi sa, så er Lost og jævlig confusing med timeline. De drar inn både timeline og multivers samtidig, liksom. Og sånn shit. Og at ting skjer i forskjellige... univers og sånn, og så skjer det plutselig, påvirker det plutselig et univers, og masse sånn shit, liksom. Det går ikke an å forklare, du må se det sammen, men... God. Men tilbake til det vi startet på, når du brøt inn den der X-Men, at X-Men timeline er fuck up, Daniel, så startet jeg på, hvilke helter fra de to forskjellige universene, altså DC og Marvel, ville vi for eksempel like å sette en fusjon av, for eksempel, hvis vi hadde fusjonert, som du sa, Wolverine og Batman, men er det noen andre som vi kunne tenkt oss å se, og der tenker jeg at jeg ville like å se Magneto, fusjonert med Riddler. Det hadde vært stilig. Det hadde vært dritstilig. Eller hva? Den her er veldig lite kreativ, men The Flash og Quicksilver. Oh, hei. Flash Silver! Altså, da kan du ikke godt ta The Flash og Nightcrawler. Da kan du ikke godt ta The Flash og Nightcrawler, liksom. At han kan løpe og teleportere seg, liksom. Det hadde vært dritt OP. Det blir for OP, men... Han... Hvem andre kan vi ta? Robin og Spider-Man. Ja, det kunne kanskje vært litt morsomt. Nei, det var litt morsomt, sånn egentlig. Det kunne kanskje vært det. Ja, muligens. Jeg har ikke egentlig så mange ideer på det der, men jeg tenker egentlig at det er noen ting vi vil gå inn på før vi har brukt for lang tid nå. Men... tilbake til mine sentrale spørsmål. Først og fremst, topp tre favorittsuperhelter i både DC og Marvel, litt begrunnelse, ikke veldig måte. Vi snakket til det, takk. Kan vi unngå... Han snakket til meg.
Ja, altså, kan vi være så snill og ikke si Superman og Batman fra DC, for de er for lette. Altså, liksom, du må bare nesten si ærlig talt da, men Erik har ikke gått Superman da, for eksempel. Men uansett, Daniel, du kan starte. Iron Man, Spider-Man og Wolverine. Det er fra Marvel, og så må du ha tre fra DC. Nei, det blir vanskelig. Kan vi sette inn Deadpool også på lista her, på en måte? Ja, men han er Marvel. Ja, nettopp. Vet du. Vi legger til han som en sånn del tredjeplass eller noe sånt, vet ikke. Men det var bare random. Eller, du kan sette han i anti-helt-kategorien nå, I guess. Yeah. Ja, men Wolverine er også anti-helt. Ja, som, nei, ja, faktisk. Egentlig, jo, da. egentlig. I anser han som en helt, men... Nei, ja, men det er fordi du har sett det, men du vet ikke det ekstra rundt X-Men. By the way, kan vi ta litt tid til å snakke om Spider-Man, The Animated Series, der de oversatte absolutt alle navnene og sånt? Men skal du... Vent, jeg har forklaringen. Jaha. Superheltfilmer og tegneserier var ikke en ting i Norge på den tiden da disse tingene ble dubbet, sånn 80-90-tallet. Så nei, derfor så kaller de Spider-Man for Edderkoppen og Batman for Lynvingen. Ok, ja. Batman sin oversettelse er bare feil som bare faen. Ja, men herregud, skatt. Flaggemusmannen! De kunne jo bare kalt han Flaggemusmannen eller sånn da. Eller... Flaggemusmannen? Eller... Nei, kunne... Jeg skal... Ja, det er bedre enn Lynvingen. Det er bedre enn Lynvingen! Gå og legg dere hvis dere liker Lynvingen. Altså, jeg synes at Lynvingen passer for at han på en måte er liksom... Nei, han er rast som en lyn og liksom glir på en vinge, liksom. Det finnes ikke et univers der de kan akseptere Lynvingen. Ja, men herregud, Flaggemus, det høres ikke ut som liksom, det kunne vært en Batman. Ja, men da kan du ta etter Batman sin alternativ med navn da. The Dark Knight, ikke sant, for eksempel. Da kunne du kalt det Mørkets Ridder eller noe sånt. Å, herregud, men det blir jo litt teit igjen, for det i hvert fall ikke passer ikke. Ja, men de kunne i hvert fall... Jeg tror ikke han var på The Dark Knight på en tida der heller, akkurat. Nei, ok, men hør... Da var han vant til en mann i en sånn skikkelig sånn stram drakt, holdt på å si, som bare satt inn til kroppen, som ikke var muskuløs i det hele tatt, den bare satt i kroppen. Og så hadde de en robin som bare løp rundt i trus, og det var en live-action-serie, for det var ikke bra som en tegneserie. Så ja. Jeg snakker om Spider-Man, The Animated Series nå, fordi at de er kongen og setter ting til norsk. De er verre med, liksom. Vet du hvor kamp kalte Wolverine? De kalte han Ulvemannen! Det er jo ikke mening, for det betyr jeg. Jeg kalte han Ulvemannen, det der han satt i minnet mitt fra jeg var liten, liksom. Jesus Christ! Altså, Wolverine betyr jo jerv, da. Ja. Det høres kanskje ikke så bra ut, men rett skal være rett, liksom. Til min by heter Wolverine. Men, ja, Daniel, DC, har du klart å tenke ut noen helter / skurker derfra? Vi er ikke inne på skurkeseksjonen. Nå har jo ikke jeg sett så mye, så blir Batman, Superman og... Å nei, hva heter han da? Han, The Flash? Nei. Arrow? Nei, ikke, det er Marvel. Åh, nei, hva heter han da? Åh, vent, gi meg et sekund. Ok. Hellboy. Åh, ja. Hellboy? Ja. Er ikke det Marvel? Hellboy er Marvel. Er det det? Ja, Hellboy er Marvel. Ah. Pluss at de ikke liker Hellboy i det hele tatt. Han er veldig lame. Så riktig, da. Hva du liker med han da? Husker ikke, men det var gøy når jeg så det. Jeg synes at Hellboy... Jeg så noen kan vi nå. Ja, han ligger på den er ute på Viaplay nå, faktisk. Første filmen. Jeg liker Hellboy 2 bedre da, egentlig. Golden Army-filmen. Ja. Jeg synes at det var mye bedre. Du snakker også om okay, men, ja, men det som ble litt trist er at John Hurt er ikke med. Ja, de har jo cancelet den da. Ja, gjorde de det? Ja, det ble bekreftet at de skulle cancele Hellboy 3. Men Daniel, er det at du liksom ikke vet om så mange DC helt da? Jeg vet om de, men jeg har ikke noe forhold til de. Eller, nei, jeg kan si Robin. Men jeg skal ikke Robin, ja. Det er bare Robin. Ja, Teen Titans Robin er jo ikke kul. Ja, altså, jeg tror det er Tim Drake. Jeg vet ikke. Jeg tror det. Nei, den første Teen Titans. Han som har stemmen til Ash Ketchum. Ja, det er Dick Grayson, som er den første, Teen Titans Robinen. Ja, han er ikke kult i Teen Titans. Jeg tror faktisk ikke kan alle Robinene, for uten en veldig alternativ i rekkefølge. Det var først Dick Grayson, som vi alle vet. Og så tror jeg at det var Jason Todd, han som døde. Han ble drept av Jokeren. Så er det Tim Drake. Og så, i senere tid, så tror jeg at det er
Damian Wayne. Jep, sønnen til Batman. Altså, eller hvis du teller, de er jo ikke egentlig Robins da, men Batgirl er jo på en måte en Robin, bare to. Ja. Altså Batgirl. Og så i veldig, veldig, veldig masse ettertid, fordi det her er i den timeline der Batman er en veldig gammel mann, i The Dark Knight Returns, der er det en ny kvinnelig Robin da, men jeg husker ikke navnet. Ja, jeg vet det. Men ja, sånn med Ginger Robin med briller. Ja, jeg har sett det. Men skal vi si, Daniel, fortsette med skurker i de forskjellige universene? Vi kan jo ta helter på alle sammen først, da. Ja, ok, helter, ja. Nico, du kan ta først. Ok, skal bare tygge ferdig litt sammen. Veldig nødvendig informasjon. Vi har begynner på dårlig tid, siden det er sånn 6 minutter igjen. Neida. Ja, men vi skal fortsatt klippe ut en del, så. Ja, vi skal klippe ut en del, så. Yeah. Ok. Mine favorittelter i Marvel. På første plass så må vi egentlig bare si at det er Iron Man, fordi at han er awesome. Jeg tror Spider-Man er på andre plass. Tredje, det gjør meg egentlig litt usikker, fordi man med seg det liksom som Daniel og DC, at de har ikke så veldig nært forhold til så mange i Marvel. Men la meg tenke litt da. Ja, det, tingene er bare at jeg ville sagt Deadpool, men jeg ser på meg som en anti-helt, så jeg skal komme med et annet eksempel også, men ja, jeg ville nok sagt Deadpool. Jeg liker ikke Captain America, jeg vet ikke hva det er, men jeg liker han virkelig ikke. Language? Language? Hva faen var det jeg tenkte på? Ja, vi kan si Thor da, forløpig. Thor. Ja, Thor er greit nok. Han heter Thor. Skal du være politisk korrekt, jeg, gutten min? Han heter Thor, jeg er norsk. Loki! Ok, uansett da. I DC. Green Arrow er på første plass for meg. Jeg vet ikke hva det er, men jeg bare synes han er jævlig kul. så, på andre plass, så har vi The Flash. Fordi han, Barry Allen, altså Barry Allen, The Flash altså, fordi det finnes flere. Den fra... og Isis. Hæ? Den fra serien på Netflix? Ja. Ja, altså, jeg tenker vel mest spesifikt på den versjonen, men det er jo flere versjoner av The Flash som jeg liker. Ja, det vet jeg jo. Det er en som har en sånn der metallplate på huet, holdt på å si, jo. Ja, altså, som går i sånn gul drakt med sånne fjær på en sånn der gammel militærhjelm. Ja, det er den første Flash, tror jeg. Ja, den aller første han Flash. Han sa hjelmen, det er den første Flash. Han heter Jay et eller annet. Ja. Men det er ikke det jeg tenker på med flere versjoner. Jeg mener flere versjoner av Barry Allen. Men det er jo flere, liksom, generelt andre Flashes, da. Ja. Sånn som... Flashes. Ikke... Flashes. Ja, sånn Wally West og sånn, liksom, men... ja. Og så på tredje plass, jeg vet at det er veldig uoriginalt, men Batman er jævlig kul, så... Batman. Det blir nok Batman, og Wonder Woman er på en veldig sterk fjerde plass. Ok... Det er ganske greie heroes å liksom forholde seg til. Skal vi se, da starter jeg med Marvel. Jeg tror nok at jeg vil nok sette Ant-Man på første. Ja, han er veldig kul. Ant-Man er kul. Han har så bra karisma, eller faen dette. Ja, han har bra karakter, og så digger jeg bare den drakta. Jeg digger den drakta. Hvis jeg skal gå tilbake til superlista mi, sånn der egentlig, så bare sa jeg noen i navnet som kom først til huden på meg. Men det er da den grunn at jeg er for glad i mange av heltene. Ant-Man, Iron Man, Wolverine, Deadpool, alt, etc, etc, etc. Men det er jo noen som jeg ikke liker, eller jeg er ikke så fan av Black Panther, egentlig. Ja, jeg synes at han... Jeg vil ikke satt han på favorittlista med akkurat. Nei, ikke sant. Han er sånn kul evnemessig, men han virker spesiell. Men ja, som sagt, Ant-Man er på første, fordi at... Ja. Som sagt, jeg liker Ant-Man, han er på første, fordi at han er litt sånn der, yay, digger den drakta, og han på en måte var en forbryter, så ble han kul, og så hallo, kampen mot Yellow Jacket, det er bare litt... Ja, men også, hallo, kampen mot Yellow Jacket var jo ganske så episk, da. Åh, jeg bare digger det når Thomas Togger sånn svære bak flyr, det er så random, du kjører. Ja! Ja. På andre plass... Smoke weed. På andre plass, på andre plass, så må jeg si Gambit. Ja, Gambit, da, han er kul.
Gambit fra X-Men-universet, ja, ja. Digger en, han, digger ja, da, de korta han bruker. Kortmannen. Ja, han de korta, ja. Jeg digger på en måte det, og i, faktisk, han er den eneste kuleste karakteren i Wolverine Origins-filmen. Den eneste kule karakteren i den X-Men Wolverine Origins. Jeg liker at du har litt mer spesifisert favorittavtalen. Det er bra. Variasjon. Ja. Og det verste i den karakteren i den filmen, Deadpool. Den versjonen av Deadpool. Det er samme skuespiller, men de var så dumme at de gjorde på hele karakteren og ga han masse rare evner og teipa en munn, eller sydde en munn og hele pakka. Nei. Er det samme skuespilleren? Ja. Det er samme skuespillene, faktisk. Ok, så tales den versjonen av Deadpool? Nei. Nei, ja. Fordi det er jo fortsatt universet, er det ikke? Ja. Så er det det med timeline igjen, da. Ja, det er greit. Og så har Deadpool fått seg en reboot. Ja. Det er sikkert derfor de begynte å fuck opp timeline, fordi at alle var så ufornøyde med Deadpool at de har måttet ha en logisk grunn til å remake han, liksom. Ja, uten å starte med universet. Den tenkselen for så vidt, ja. Ingen kan huske den i det universet av den grunnen av at Wolverine ble jo skutt i huet med en sånn Mantium bullet, som gjorde at han ble helt mistet minnet. Nei, folkens, ja. I sånn i How I Should Have Ended, eller hva faen av Days of Future Past, tror jeg. Det er sånn, den satt på Supercafé da, med Batman og Superman. Liksom, Dr. X, eller hva han heter, Charles Xavier. Ja, Xavier. Ja. Og, ja. Og han Magneto da. Ja. Og han bare satt der og snakket om at de blir bare venner og fiender og sånn hele tiden, liksom. Sant. Og han sa sånn, på grunn av tidslinja skal vi nå gjøre det i evigheten. Så Magneto bare sånn, Infinite Reboot! Ja, for det er jo ting, fordi Xavier og Magneto, eller Magneto og Mystique har blitt veldig vennlige i det nye universet, holdt på å si. Litt for vennlig, egentlig, ifølge min. De var egentlig mer profesjonelle før. Mystique driver og hjelper et X-Men-team, og Magneto var jo sammen med Xavier hele tiden. De er sånn plutselig besties i hele gjengen, vet du. And so our chess game continues. Bortsett fra at Mystique er litt mer ond enn Magneto, kan man si. Jeg vil føle at hun kan... Nå har ikke jeg sett en Apocalypse, men... Jeg tror jeg husker å ha hørt noe at hun er litt mer som kan egentlig snu seg mot dem, men så er det jo det når de er for gode venner av den grunnen. Nei, så skjønner jeg egentlig ikke helt. Og... De er mer sånn hefty frenemies, egentlig, da. Så tredjeplass, da, og det er fortsatt Marvel, og herregud. Ja, du har sagt Gambit på andreplass, og så på første var det... Ant-Man. Ja, det er tredjeplassen som jeg sliter med. Enig. Jeg tror at jeg ikke vil ha noe antihelt kategori, så jeg sier Deadpool, faktisk. Ok. Nei, hvis du måtte ta noen andre da, la oss kalle det den fjerdeplass. Ok, hvis jeg skal ta... hvis jeg må ta en annen, så vil jeg si... Jo, faktisk sant det, takk du skal ha. Da tar vi Hawkeye på tredjeplass da. Ja, jeg hadde faktisk forventet en liten... Captain America for det også? Nei, faktisk ikke. Yeah. Language! Skal vi begynne krigen igjen? Nei, jeg vil ikke begynne krigen. Vi hadde en jævla intens krig, så var det sikkert sånn 3 timer om hvem som var lederen av Avengers. Jeg synes det er veldig, veldig trist å innrømme det her. Det her er ikke noe som skjer ofte heller, men Dag hadde faktisk rett. Det vil ikke jeg si noe på, jeg er flott på med mine mening. Ja, altså, jeg og Daniel var... Iron Man oppfører seg 110% som lederen av Avengers, men han sa faktisk direkte i den andre Avengers-filmen... Age of Ultron? Ja, at det var bare han som betalte for alt huset og skittet at det egentlig var Captain America som var lederen. Men det virket faen mye sånn! Men nå har de også splittet opp, så det betyr at Iron Man er leder uansett. Ja. Team Iron Man is where it's at, yo. Yeah. Ja, men greit, så skal vi gå over til DC Heroes. Det med den delte de greiene han laget, det er litt trist, for de tok veldig mange favorittkarakterene mine på Captain America til lag, og det er litt sånn trist, sånn Ant-Man og sånn. Trist. Ja, jo, sant. Jeg ble trist. Og Black Widow. Kan vi ta litt øyeblikk til å snakke om hvorfor i helvete Black Widow ikke har fått han egen film nå? Den er på vei, jeg tror jeg har lest om at den skal komme. Faktisk.
Ja, Jesus Christ, det er det folk vil ha, men Marvel bare hører ikke på oss. Ja, jeg har lyst på en origin story av Black Widow, liksom vite litt mer om henne i bakgrunnen hennes, liksom. Ja. Det hadde vært altså, ikke at det så, her har så jævlig mye å si, da, men bare liksom for variasjonen sin skyld, liksom. Sånn, har vi i det hele tatt hatt en Marvel-film, så han var med hjemme, liksom, fordi det tror jeg faktisk ikke. Det kommer jo, Captain Marvel kommer jo. Ja, Captain Marvel kommer jo, men vi har ikke fått noen tidligere, da. Det burde være litt flere, kanskje, enn det er. Nei, vent, nå må jeg tenke. Ikke sånn bare for, ikke bare for å være inkluderende og ha filmer sånn om jenter også, men det med at det er veldig mange kule kvinnelige karakterer i Marvel, som burde ha filmer, sånn som Black Widow. Hun har jo vært med i alle sammen egentlig. Hun er ikke kun en side character, hun burde få sin egen film, fordi hun er jævlig awesome. Men da burde jo egentlig Hawkeye få det også. Ja, men jeg føler at Hawkeye hadde kommet til å spille en stor rolle i den filmen da. Om det var en origin-historie, for eksempel, for hun. Ja, det er vel ikke så mye å fortelle om Hawkeye, egentlig. Han er jo en agent da, fra S.H.I.E.L.D., så kan det jo ha vært noe. Han er jo sånn... Jo, sånn halvveis, men liksom sånn... Humoristisk, så han kunne jo liksom hatt en litt spesiell story over hvordan han kom inn i S.H.I.E.L.D., liksom. Eller sleit med et eller annet. Nei, men hadde... Altså, med tanke på at han klarer å lage film, bra filmer av karakterer som i utgangspunktet ikke var så populære, som jævla Ant-Man og Doctor Strange, liksom, så klarer han det helt sikkert om Hawkeye også. Men er det nødvendig, er spørsmålet. Bare ikke sett på han, den lilla gamle drakten hans. Oh god. Noen ting ser bare bedre ut på papiren på skjermen. Ja. Men, kan jeg være så snill og få lov til å gå over til, Disney nå, faktisk? Ja, Disney, DC. Ja. Ok, Disney, ja. Ja, DC. På første plass... Der har jeg utelukkende allerede satt meg inn på at jeg elsker Robin. Mest spesifikt Damian Wayne-inkarnasjonen av Robin. Jeg vet det. Fordi... Han er på andre plass med meg, men jeg liker Dick Grayson best. Ja, altså, jeg liker Damian Wayne mest fordi at han er en sånn... Han er en sånn rett og slett rake motsetning av, Batman som det går an å få det i det hele tatt. Han starter med at han kommer jo fra Ra's al Ghul og er trent opp av Ra's al Ghul, så han har jo på en måte... Det er liksom sånn veldig sånn intens kamp, og så er det den der Teen Titans-filmen med han og Beast Boy som har den der dance-offen. Digger det! Jeg liker når Dick og Damien drar klong da i den trilogien. Ja. Det er sånn jævla frekt på hverandre og sånn liksom. Ja, det er så brødre. Som Dick Grayson drar og sier sånn at... Batman liker han best og sånn, og at og han som ble oppdratt av han og sånt, og så Damien drar på en sånn... Men jeg er faktisk sønnen han, så det er ikke du. Bare så sick burns all over the place. Damien, er det han som er Batman The Lego Movie, er det det? Jeg vet ikke, men... Det er sikkert Dick Grayson. Nei, det er Dick Grayson, ja. I traileren så sa han noe sånn, det var en dame som spurte sånn, om det var ungen til Batman, og så var han bare sånn, nei, det var rart, og så sa hun bare sånn, hvis det ikke er det, så er det enda rart. Ja, men han er adoptert i så fall, siden du hører jo at... Alfred sier at sønnen din trengs å oppdra seg, eller sånn. Ja, det er adoptiv, fordi at foreldrene til... Det er nok enten... Det mest populære er vel... som ikke Damien Dark av adopterte, det er vel egentlig Tim Drake og Dick Grayson, så jeg tror det er noe annet, men mest sannsynlig Dick Grayson. Men som sagt, jeg liker Damian Wayne fordi at han er en sånn rake motsetning av Batman, og jeg synes at Batman blir liksom for enkelt å si. Så har vi andreplassen min. Det må jeg nok si. DC, hvorfor er du så... Ja. Jeg liker Flash. Jeg er faktisk enig med Nico at Flash er veldig stilig. Jeg har begynt å like veldig den Flash-tv-serien. Jeg binger fortsatt masse... Du burde se på den andre Arrowverse, om du skal se den. Ja, jeg skal se Arrow, men jeg skal ikke se Legends of Tomorrow. Jeg har ikke planer om å se den. Nei, det må du faktisk ikke se. Så Flash er ganske stilig fra det universet. Og så må jeg si at jeg liker... nå må jeg tenke litt her. Nei, men jeg fant ut at det var Dick Grayson som var med i Lego-filmen. Ok. Det er Dick Grayson, ja. Bare til hvor... Nightwing er kul. Da vil vi ta en liten fun fact. Ja. I DC-universet, spesifikt i Arrow-tv-serien, så er det faktisk... Altså, ikke en helt akkurat da, men noen på Team Arrow som har kodenavnet Overwatch.
Åh, funny. Det er hun, det er hun damen som basically sitter på PC-en og gir opplysninger og sånt når han er ute i felten da. Felicity, ja. Ja. Har du god navn Overwatch? Nice. Ja. De kaller henne Overwatch når de er ute i felten. Men det er sånn at de bestemte seg for å begynne å kalle henne det rett før Overwatch kom ut, liksom. Veldig, planlagt. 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 Kanskje. Skal vi se. Det er veldig vanskelig med DC-helter, altså kan dere hjelpe meg litt på gang her? Kan dere si noen DC-helter? Green Arrow, sånn, Green Lantern, Martian Manhunter... Cyborg med en håndsug, Aquaman, Beast Boy. Jeg vil si Cyborg, faktisk. Seriøst? Han er den lameste... Han er lame, men han er lame, ja, men han er ganske så stilig når du faktisk tenker over det. Nei. Nei, vet, fuck det, jeg har tatt Beast Boy. Beast Boy er drikkul. Jeg liker ikke Beast Boy, vært sånn. Jeg synes at Beast Boy, jeg synes at, altså, han har evnen til å forandre seg til hvert eneste dyr i dyrerike, liksom, herregud, hvor gærent kan du gå med det? Vixen har råd, da, hun er fra sånn jævla Black Panther, Afrika, landsby, en eller annen plass i verden. Hun har sånn der jævla, en sånn amulett rundt halsen henne, som gjør at hun kan bruke krefthånd fra basically alle dyr i dyrerike, da, men hun forandrer seg ikke faktisk til dem, da. Ja, det er det som det jeg liker mer med Beast Boy, at han faktisk kan forandre seg. Okay. Guri, vi har brukt det hele lang tid. Guri fra Sly kan også forandre seg. Jo. Vi burde gå over til skurka nå, eller kjapt, fordi vi har Mystique masse tid. Mystique kan også forandre seg. Ja, vi kan snakke til vi er ferdig, liksom. Altså, herregud, vi trenger ikke å ha noe sånn veldig stramt tidsskjema. Liksom, herre hjemme de. Men ja, skurker. Da vil jeg starte. Jeg kan eventuelt lage en del 2, da. Ja, kanskje, jeg vet ikke. Nei, vi tar alt nå. Men ja, skurker fra Marvel-universet, så må jeg velge Magneto på første plass. Jeg bare digger X-Men-universet, og derfor så vil jeg ha Magneto på første, for at han var en av de kuleste skurkene på den, fra det universet. Så han liker jeg veldig godt, og veldig... Veldig sånn generisk skurk, sånn egentlig, men hallo, han skuespilleren er veldig flink også. Skurkene fra Marvel-universet, altså. De sier best skurker, det har de. Ja. Ultron. Ultron er ganske stilig. Fordi at, på en måte, han... Ja, altså, jeg synes han har bare kult design, sånn egentlig. Og når vi snakker så da kan vi også slenge inn Victor Von Doom fra Fantastic Four universet. Han er kul, og det beste med han er at han er smart. Det er veldig få sånne skurker som er sånn kjempesmarte. Sånn som han, Von Doom, han tenker om alt han gjør, liksom. Men han har ikke superkrefter, han heller vel? Jo, faktisk, han har superkrefter. Han kan kontrollere elektrisitet. Ja, sånn var det. Ja. Og magnet. Jeg tror han har magnetiske og elektriske evner, egentlig. Ja, men det tror jeg er noe med at han bygger selv, for å si sånn. Han ble jo påvirket av den der romstormen, da begynte liksom knoklene hans å endre seg til metall, så han fikk sånn metallfingre og sånne ting. Jeg fikk han... Mm-hmm. Ja, han var jo ikke der oppe, var han det? Jo, i den første originale Fantastic Four-filmen. Ikke Fan-Fortastic. Jeg har ikke sett den, jeg har bare sett de to originale filmene. Ja, han var med opp i romstasjonen, han var der. Han prøvde å fri til Hugh Susan Storm, ikke sant? Ja, jeg vet det. Så går vi over til disse skurker, med en gang Riddler. Bare sier det, med en gang Riddler. Nei, Arkham Riddler, faktisk. Arkham-spillende Riddler. Han var ganske sånn psykotisk genial, og det var derfor jeg likte han og Arkham. Kan Arnold Schwarzenegger til en... Har han noen gang... Han har ikke eksistert, den Victor... Den lagde hun noen gang en sånn gammeldags Batman-film? Nei, det gjorde de ikke. Jo, de gjorde det, men jeg liker ikke den. Sånn helt ærlig talt. Ja, Riddler, og så... Ja, jeg vet...
Hvordan skal vi si det? Deathstroke? Ja, jeg har søkt meg litt opp. Jeg har søkt meg litt opp om Deathstroke virker som en sånn veldig stilig Nei, ikke Deathstroke, hva jeg sier, for Deathshot. Deathshot er kul. Deathshot er dritkul, en av de kulere Batman-skurkene, og i hvert fall etter at det... I Arrow, men jeg synes Will Smith var en bedre Deathshot. Ja, ja, Suicide Squad, herre jemeni, og det var kult. Jeg skal sånn i Honest Trailers for Suicide Squad, når han kom til sånn starring-seksjon da, og han bare sånn, and Will Smith, doing the best he can to save this movie. Veldig morsomt. Men jeg kan si at Jared Leto sin Joker er litt sånn, den var sånn halvdecent. Jeg synes den var ganske bra. Jeg synes det var litt vel annerledes, men jeg likte den. Det han fikk best, det var latteren. Ja, jo, sånn halvveis. Men de hypet han for mye også. Alt for mye. De fikk det til liksom til å vise, virker som at han var liksom sånn 90% av filmen, han var ikke det i det hele tatt. Nei, han var 2%. 2% av filmen, ja, sånn egentlig. Ja, men når vi går over, så er det siste skurken da, og der sliter jeg veldig med tredje skurken i DC universet. Jeg sliter veldig på DC skurker, men i hvert fall den siste, men... Åh, hva er det han heter for noe igjen? Jeg er faktisk veldig fan av han Superman sin erkeskurk, han som bare lagde den der, ja, Lex Luthor, ja. Jeg er faktisk ganske ikke, fan av han. Ikke Batman vs. Superman-versjonen, hopper. Nei, mer spesifikt den versjonen som ble vist i den gamle Justice League-animerte serien som pleide å gå på Cartoon Network. Den Lex Luthor var ganske så stilig. Han er ganske så stilig, han bare fucker opp hele karakteren hans i Batman vs. Superman. Ja, hele Batman vs. Superman er helt fucka. Han skal være mye eldre, han skal være veldig sånn... Han skal være veldig formell, gå alt i dress og sånn, og med skalle. I hvert fall hvor han fikk håret ifra, men... Han ble jo skalle etter hvert, da. Ja, men det er ikke bra. Ja, men det... Nei. Men hele Batman vs. Superman-filmen er helt rar. For eksempel den åpningen hvor Batman bare ble... Hvor Bruce Wayne bare ble løftet opp av en tornado med flagget min. Så jeg bare tenkte, what the fuck var det de folk har røyka? Ja, men herregud, det er liksom, what the fuck var det ikke? Det er det folk har røyka når de... Jeg bare tenkte hva de røyka for noe når de la i den seksjonen. Det er bare sånn, nei, jeg vil ikke. Sikkert det samme som de røyka, ja. Ok, skal vi gi Nico bedre tenk til, eller skal vi bare gå rett over til han med Marvel-skurkene der? Nei, jeg tror faktisk jeg har det bra. Ok. Marvel-skurka, første plass, Loki! I knew it. Altså, Loki har en jævlig bra personlighet. Han er liksom, han er bare så, han er så morsom og ond på samme tid, liksom. Jeg vet ikke, han er dritkul. Andre plass, Dr. Octopus. Åh, ja, jeg hadde glemt den eneste gode delen med de tre første Spider-Man-filmene. Ja, på tredje plass er jeg jævlig usikker. Og jeg tror valget mitt, jeg prøvde å ta han noe som ikke var Spider-Man-gruppe, men jeg tror nesten at jeg må si... jeg er litt usikker på hvem, jeg tror jeg kommer til å ta... Gnomen, altså ikke den grønne gnomen, men han som heter Kun Gnomen, eller Goblin, eller hva faen. Green Goblin? Nei, det er en annen som ikke er Green Goblin, men han er Kun Goblin, liksom. Hans sønn? Nei, han har ikke blitt vist på film. Jeg vet ikke om det var Kun Goblin han heter, fordi at jeg har han fra Spider-Man i Animated Series, og han kalte han jo bare Gnomen der. Men, ja, men det er Green Goblin. Nei, det er ikke det, fordi jeg så dem sammen, liksom. Og det var liksom, det var gnomen, så den grønne gnomen. Vent da, jeg skal prøve å finne han nå. Jeg aner ikke hva du prater om, en gnom, herre. Men litt, er det sånn svært flyvende hue? Nei, han har litt sånn oransje kappe på sånt, men... faen, han er en sånn jævlig sjelden karakter da, som nesten ikke har sett, men... Hmm. Det er mye lett å kunne eksistere i Spider-Man, gjennom Animated Series, faktisk, men...
Jeg ringer ingen bjeller for meg. Ja, men... Ja, Ned Leeds, den, ja. Ned Leeds, er det han, altså? En hobgoblin, eller noe sånt. Ah, ja, han, ja! Herre jemen, jeg hadde glemt han, jeg. Vent da. Han var vel ikke så minneverdig. Sindal. Nei, men... Sindal, ja, han, ja. Han figur, faktisk, det husker jeg. Åh, det er det, ja. Ja, men han, ja. Ja, hobgoblin, så er det Marvel. Hobgoblin, er det han heter? Ja, hobgoblin, ja. Ja, jeg tror faktisk jeg tar han, hvis en sånn må... Det er Green Goblin, Hobgoblin, Grey Goblin... What? Goblin Queen and her power partners... Det er Goblin... Other Goblins... Fuck sikkert... Men, ja, DC... For et skurk i DC... Deathstroke... Ja, han kan være enig til det, altså. Han er litt sånn stille. Det er jævlig badass. Liksom... Arrow sesong 2 er absolutt den verste den beste sesongen, og det har bare gått nedover okay. derfra, sånn, egentlig. Og det var fordi at bossen der var Slade Wilson, altså... Ja, ja. Deathstroke. Han er faktisk erkefienden til Arrow. Så på andre plass... tror jeg at jeg tar... Ok, jeg er veldig usikker. Jeg tror Jokeren må komme på andre plass. Og så på tredje plass, Damien Dark. Damien Dark, det er fra også Arrow, er det ikke det? Ja, altså han eksisterer jo i andre ting på DC, men han er med Arrow, ja. Han var skurken i sesong 4. Han er en veldig kul karakter. Altså, jeg får bare en relasjon til Damien Wayne når jeg hører Damien i det hele tatt. Ja, når du sier Damien Dark, så virker det som om det er en mørk versjon av Damien Wayne Damien, som har kommet. Damien Dark, det var basically best venn til Ra's al Ghul. Det var noe som skjedde, så han livet The League of Assassins, så startet han sin egen sånn jævla greie, en organisasjon som heter Hive. Så han er basically en enda verre versjon av Ra's al Ghul. Interessant. Ra's al Ghul er den snille fyren i forhold til han, liksom. Hoi. Ja. Ok, Daniel. Skurker i Marvel og DDDC. Start med den du føler deg mest komfortabel å ta. Insert heismusikk. Ja. Ja, men jeg bare tenker. Det er lov til å tenke, vi bare klipper vi. Jeg husker ikke så mye akkurat her. Klipper og limer. Men Magneto klipper og limer. Ja, da starter vi med Marvel da. Kan man så? Magneto. Magneto. Ja, klassikeren. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg synes den karakteren til Mads Mikkelsen i Doctor Strange var kul. Hvem var det igjen? Jeg husker ikke. Hvem var det, sa du? Er det Dormammu? Nei, er ikke Dormammu vel? Jeg har sett filmen en gang, jeg husker ikke. Er det han svære alien-fyren, eller er det... Nei, ikke den der... Jeg må diskutere... Det kan du... Doctor Strange i den scenen er basically meg og Nico. Men, jeg tror du vet hva jeg mener, han der... Da han der... The man who have come to bargain. Da han der... Altså, du snakker om han der som følger Dormammu, som prøver å slippe Dormammu inn. Cassidius, ja. Cassidius, ikke Cassidius. Det er Cassidius, ja. Dark Sidious. Unlimited power. Morsom du er, da. Vi må ha en Star Wars. Ja, men ja, Cassidius er ganske kul, ja. Og så... Venom er ganske kul. Han er kul. Ikke personen inni med selve Venom. Ja. Hva han gjør med det, og den liksom kan ta kontroll over hvem som helst. Åh! Ja. Jeg ombestemte meg. Jeg tar vekk Hobgoblin på tredje plass. Jeg kom ikke på han. Ikke den originale Venom, men de kalte han Blodbål, eller hva faen, i The Animated Series, men du vet jo at de er jævla fortapt med navnet, men det var basically en sånn veldig blodrød-aktig, Venom-aktig type. Han var sånn svart og sånn mørkerød, liksom. Det var en annen person. Han var jævlig kul. Han har jeg på tredje plass. Jeg tror, kanskje han heter Bloodbath, jeg kan sikkert blant annet. Jeg sjekket opp imens Daniel tar DC-skurker. Ja, sjekk opp DC-skurker. Men DC-skurker da, Daniel. Nå har du tatt Marvel. Han ser kult som Venom, han heter Bloodbath.
Ja, men DC burde egentlig være den letteste, fordi de har ganske bra skurker. Marvel var best helt, kanskje. Sånn minus noen i DC, sånn Batman og sånt. Men jeg føler at Marvel var best helt da, men DC var definitivt best skurker. Mm. Men selv om Thanos gleder meg egentlig litt grann til å se. Gleder meg til Infinity War, liksom. Jeg fant et bilde av han jeg snakker om nå. Ja. Jeg sender bare Discord. Jokeren er jo klassiker. Jokeren, ja. Det er på han. Har du kommet til... Eller er du på førsteplass nå? Nei, bare sier random. Ja. Nei, det er liksom ikke. Sjekk Discord. Ja, du sendte i Dojon da, men den samme det. Åh, ja! Han er kul. Han er kul. Ja, dritkul. Harley Quinn var jo kul i Suicide Squad. Ja, hun var vel mer en helt enn en skurk. Nei, der da, men... Nå er det anti-helt. Anti-helt, så på. Bare en del, eller de går jo... Men Batman er nei, altså, helt det, kan... sånn sett han heller, da. Det kan, nei, det kan jo egentlig ikke... Jeg ser på han som, han som en skurk. Jeg ser på han som en helt, men... Ja, men alle, i universet der, i Suicide Squad, de gikk jo liksom hele jævla filmene sånn som «We're the bad guys», så de er jo liksom skurker, men... ja, altså, ja, ok, jeg kan se hvor det kommer fra. Liksom, i traileren så sto det litt, really, sånn «Worst heroes of all time». Ja, ja. Ever so. Så du har nå to skurker, begge er fra Batman-universet? Han heter Carnage, tydeligvis. Han sier, vent, at det er robot. Ja, Carnage. Kjenner litt på hva Carnage betyr det. Ja. Carnage, det betyr blodbad, faktisk. Ja, det betyr faktisk det. Ok. Jeg tenkte det var Bloodbath, men det høres kul ut med Bloodbath, men ok. Nei, Carnage er ganske tøft navn, egentlig. Ok. Anyways. Så, Daniel, du mangler bare én skurk fra DC-universet. Skal vi begynne å ramse? Altså, for å si det sånn, Ivo Velikloft og så Oswald Cobblepot. Han er kul. Penguin, ja. Hvis du har sett Gotham, så... Åh, ja. Digger Penguin. Jeg snakker om den litt mer Gotham-aktige versjonen av han, fordi at det var flere versjoner av han. Ja, men altså Gotham sin tolkning av Penguin, når han begynner liksom, når vi er ute i sesong 2 og 3, når han begynner å bli mer og mer psykotisk, han blir bare godteri å se på. Det er så bra skurk, han er en skurk som du har lyst til at han skal vinne, liksom, uansett hvor psyko han er. Ja, og så digger også Edward Nygma sin tolkning i Gotham, da, hvordan han liksom går fra å være en sånn, eller skikkelig sånn, ja, jeg er forelsket i en jente jeg jobber med, og driver og jobber med som sånn der, jobber på likhuset på politigården, og så bare sånn, jeg har splittet personlighet, jeg snakker med meg selv, hei meg selv, hvordan går det med deg? Det var helt nydelig. Gotham er egentlig et highly underrated show. Som vi sa, Gotham er en highly, by the way, stopper recordingen min med et UL, folkens. Ja. Gotham, det er en highly underrated serie. Veldig underrated. Jævlig bra, alle burde sjekke den ut. Sånn, jeg synes faktisk den er såpass bra, at den burde drøye den så jævlig mange sesonger at vi får se Bruce bli Batman, liksom. Ja, og jeg har lyst til å se faktisk de ordentlige skurkene bli til. For eksempel, vi har sett hvem som kanskje kan være muligheten for å bli Scarecrow, hvem som er muligheten for å bli Firefly, Poison Ivy har vi sett, Catwoman. Ja, Womanton by Two-Face. Harvey Dent er med i Gotham, men han har ikke blitt ond av noen. Nei, altså, han er en advokat. Det er feil. Ja, Harvey Dent er jo egentlig en good guy, da. Det er bare det at han har... Harvey Dent er egentlig en stilfyr, det er bare det at han... Etter skaden så får han splittet personlighet for some reason. Ja. Så veldig splittet personlighet. Ikke sant? Og så... Jeg liker måten du på en måte presenterer Jokeren på i Gotham-sesongen igjen. Du liksom sier sånn... Dette er egentlig litt grann spoilers for Gotham-serien, men du sier at... Jokeren er ikke en person. The laugh, selv om Jokeren dør, så vil latteren fortsette videre. Når vi så sier at alle i Gotham har muligheten til å bli Jokeren i senere tid. Og det liksom setter så bra setting for det. Det er veldig kult. Men Jerome, han kommer faktisk tilbake igjen. Jeg vet det var hans spoiler. Men det er faktisk en litt ironisk ting jeg kommer til å tenke på. Det er faktisk jævlig mange jeg har sett på nett nå som har sagt at Jerome i Gotham er en mye bedre joker enn Jared Leto.
Åh, oh, ja, det kan... Det er, det er faktisk enig med. Jerome, han er jævlig bra. Han er sånn... Han er på filmnivå, liksom. Han er på Mark Hamill-nivå, det kan jeg være helt enig med. Han er på nivå med ja, Mark Hamill. Han er Hamill. På Heath Ledger-nivå. Jeg mener, ingen kan slå Heath Ledger, men... Han er ganske close, ganske close. Det er bare det at han er så ung. Kanskje hvis han hadde fått han da, så er mye eldre, tror jeg. Men ja, det er ikke du faktisk. Det virker jævlig som at det er han som blir Joker nå, egentlig. I håpet at det er det, men... Ja, jeg er enig i det. Det med at latteren sprer seg i like annet. Ja. Men Daniel, du hadde... han hadde funnet sin siste DC-skurk som han likte. Jeg sa det i sted. Ja, men da... Ja, men vi fucker opp recordingen. Ja, vi fucker opp recordingen, så du må si det igjen. Det er derfor Nico begynner å snakke om Two-Face. Åh! Jeg tror vi gikk glipp av det. Sorry. Ja, man sier noe da. Jeg sa det Two-Face. Åh, jeg trodde... Det sa jo du Scarecrow i stedet, da. Jeg er obesent til meg. Ah, ok, greit. Ja, ok. Ja, men Two-Face er jævlig kul. Two-Face er veldig kul, men Scarecrow er faktisk ganske stilig han også. Nei, jeg ser Scarecrow er litt lame, egentlig. Ja, men altså, han er jo nesten bare hele premise for Batman Arkham Knight. Han er liksom hovedskurken nesten i Arkham Knight, og det er liksom sier litt om hvor stort impact han har gjort på Arkham-serien. Men det er jo Arkham Knighten som er liksom best nå, ikke det? Ja, kind of. Men jeg vil bare si at ikke den gamle versjonen av Bane, fordi den liker ikke i det hele tatt. Nolan-versjonen av Bane, den er jævlig kul. Hvilken var det igjen? Det er han som er umulig å forstå. Trump Bane. Han med masker. Men mener du han meksikanske wrestler? Nei, jo, nei, vet du. Nei, ikke den versjonen. Han i The Dark Knight. Ja. Sånn Nolan-versjonen, heter det. Ja, bare sånn. Ah, Batman, you seem to have come over one of my traps. Ja, han er så jævlig kul. Det var sånn... Det var jævlig vanskelig å slå Heath Ledger som Joker etter The Dark Knight. Og han slo han jo ikke, men han var en jævla god andreplass for å si det sånn. Ja, Dark Knight Rises var en ganske bra andreplassering også, det kan være enig. Ja, men jeg snakket om skurken liksom, i filmen som kom etter The Dark Knight. Ja. Jokeren, det var liksom vanskelig å erstatte han, men jævla Bane der, han var så kul. Det var sånn at han blikket jo Batman store del av filmen, og han brokk jo faen med ryggen hans, liksom. Ja. Det er liksom sånn der... Et stort problem jeg har med The Dark Knight. Rises. Batman blir bare fanget i en sånn jævla hellhole på andre siden av planeten, liksom. Og mens det er sånn jævla krig i Gotham og begynner avstengt og sånn, så bare kommer han seg på magisk tilbake etter at han har flyktet fra det hullet etter flere uker, liksom. Det er sånn, de angrep det der i How It Should Have Ended, da, på Supercafé. Og så Superman bare snakker om hvordan i helsige det gir noe mening i det hele tatt på noen som helst måte. Og liksom... Batman, det er så den eneste forklaringen som sånn legit gir mening. Because I'm Batman. Det gir... Jeg forstår ikke hvordan han kom seg tilbake, liksom. For det er aldri forklart. Men vi har nå liksom gitt veldig mye av de argumentene som vi liksom sier, så vi kan liksom avslutte med at jeg mener at Marvel er et av de beste comic book-universene. Det liksom regnet med alt av videospill, støff og alt mulig sånn. Videospill, comic books, tv-serier og animerte filmer og sånne ting, så synes jeg at Marvel er litt bedre enn DC. Det er bare, det er så vidt, det er så mikrometer, men jeg synes at Marvel har hakket bedre. Jeg synes personlig DC at det er så jævlig close at det skal ikke gå an en gang vi snakker om jævla mikrosentimeter, liksom. Men mikromillimeter, men mikrometer. Ja. Men jeg synes personlig at DC er best, men som bare generelt stadium, så må jeg nesten bare innrømme at Marvel er best også. Men en ting jeg bare vil nevne veldig kjapt, som jeg synes så jeg liker godt med DC, som jeg ikke liker med Marvel. Marvel bruker ekte byer og ekte lokasjoner. De bruker noen ekte også i DC, men det er for det meste byer som ikke eksisterer, men de er jo basert på virkelige byer og sånn. Jeg vet ikke, jeg bare synes det er noe med det konseptet så kult. Gotham liksom, det er så ikonisk. Starling eller Star City som Green Arrow bor i, Central City som The Flash bor i, Metropolis, Superman bor der, ikke sant?
sånne ting. Jeg liker det veldig godt. Men de bruker veldig ikoniske byer i Marvel, da. New York og sånn. Ja, ja, det greit nok. Jeg ser hvordan begge deler er kult. Det er bare at de foretrekker DC sin verden, fordi at det er mer fiksjonalt. Men det er liksom basert på annet verden. Det liker jeg godt. Ja, altså på en måte det at DC på en måte sier dette er en fiksjon, dette kan ikke skje i virkeligheten. Mens Marvel sier, vi kan sette det inn i virkeligheten, så tror folk at det kanskje eksisterer noe sånt. Jeg vet da faen. Jeg føler at det er sånn... DC gjør det samme som Marvel. Det er bare at Marvel er sånn, la oss fikke med konseptet og den ekte verden, liksom. Mens DC er mer en parodi og ekte verden, så det går bra, liksom. Ja. I hvert fall om dere forstår hva jeg mener. Jeg skjønner hva du mener. Daniel, Marvel eller DC? Marvel, of course. Bare ok, hvor er Marvel? Begrunnelse. Marvel og Marvel? Du bare synes det er bedre, liksom. Mye bedre. Altså, noen... Altså, vi har jo gitt ikke en veldig utfyllende grunn til hvorfor vi synes at de tingene er bedre enn hverandre, men jeg føler at jeg trenger ikke å beskrive noe mer enn bare Marvel er best. Bare se filmer og alt som det er, så finner man selv ut Marvel er best. Daniel has spoken, liksom. Det er ikke noe mer å utskrive. Nei, Daniel er Gud, han må høres på. Eller noe sånt, jeg vet. I fandom så er Daniel sånn jævla Yoda, liksom. Basically. Ja. Ok, men... Nå har vi boblet i evig lang tid, og boy, jeg er glad for at dere skal redigere der. Ja, det jeg skal ta med til dette her, det skal bli rett. Ikke publisere videoen for å sånn, ha fått sett gjennom den litt, da. Hvis de kanskje har lyst til å klippe veien. Hæ? Har vi åpnet en YouTube-side, egentlig? Nei, ikke enda. Det har vi bestemt oss for at du skal få lov å gjøre, men... Sorry, bro. Men du vet hvor late vi er. Ja. Så, med det sagt, jeg håper at nerdepraten ikke gikk til at sånn nivå at det ble kjedelig eller confusing å høre på, at det var veldig entertaining. Det her, vi prøver oss litt fram med tema og ser hva som blir interessant å diskutere. Det er jo interessant å diskutere, men ikke nødvendigvis betyr det at det er interessant å høre på. Men det her er jo sånn som skjer, vi kommer ikke kun til å snakke om nerdeting som noen kanskje har inntrykk av. Vi kommer til å snakke om... Ja, i hvert fall at dere tror ikke er så glad i det, men i stedet for at vi skal snakke om litt drama hvis det oppstår situasjoner, som er interessant å snakke om. Jeg har ikke sagt det. Muligens bare på YouTube, eller på nett, eller... eller kanskje generelt store saker i media, og så videre også. Vi kommer til å ha gjester, vi kommer til å diskutere jævlig masse random, og... podcasten kommer mer eller mindre til å utvikle seg selv med tid, for å si det sånn. Men, jeg håper at dere likte den første episoden her av Nordic Bros podcast. Jeg har vært hosten deres Nikolai Winter. Min YouTube-kanal heter Winter of Games, og den ligger i beskrivelsen. Dag, etter noen utelatt. Kajs Nuga sin kanal ligger også i beskrivelsen. Daniels kanal, Kule Danny Plays, og engelske kanaler om du vil. Kajs. Ligger også i beskrivelsen om dere vil sjekke ut dem som dere totalt burde fra sånn. Så abonner til Nordic Bros Podcast om du vil høre mer av oss diskutere shit. Og kom med forslag. Kom helst med kom forslag. Kom gjerne med forslag til hva som er interessant å høre på. Vær med og bygge den podcasten her, fordi at de har en følelse av at den kommer til å vare i en lang tid fremover. Ja. Så da... Gikk jo abonner til oss. Ja, så da snakkes vi en annen gang. Ha det bra. Ha det. Ha det.